Nice lys. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. I dag er dagen. Jeg er tilbake. Jeg har kommet meg etter den store... Store og borte en måned ish. Kanskje litt mer, jeg er ikke helt sikker. Men sånn, tok meg en pause i en sånn månedtid. Uten å tenke litt på YouTube og bare koble av. Være meg selv litt. Ikke det at ikke jeg er meg selv her. For det er jeg, men ja, dere skjønner, jeg bare fokuserer litt på meg selv. Men i dag så er jeg tilbake. Jeg har veldig lyst til å bare få skikkelig sånn... Jeg satt på jobben og bare sånn, å herregud, jeg vil skikkelig filme. Jeg vil skikkelig filme i dag, så... Hello, neighbor! Jeg er jo da på mitt tidligere soverom. Altså her hvor jeg bodde før jeg flyttet ut. Jeg er tilbake igjen. Ja, jeg holder på å flytte. Det er helt kaos, egentlig. Men jeg bare kjente at, ja, et sted må man starte, og jeg har lyst til å starte her. Jeg har ikke studiolyset enda. De er fortsatt i garasjen, og jeg har ikke hatt et ork å hente de, så jeg beklager om lyset blir dårligere, og om jeg må skru på lys i taket. Jeg prøver å bruke det siste sollyset som er igjen av... dagen. I dag skal jeg ha en Q&A for å svare på litt spørsmål om Gud vet hva. Så jeg tenker vi kan få opp telefonen. Da kan vi starte fra toppen, og så blar vi oss nedover. Vil du ha barn i nærmeste fremtid? Nei. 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 Nei, jeg har ikke det. Jeg er ikke 20 engang, så svaret er nei. Jeg tenker at om man skal ha et barn, så må du faktisk ha et sted å bo, ha kål på økonomien, og ha kanskje en fast jobb, hatt den en god stund, og få ordentlig sånn skikk på livet før du skal ta vare på et til menneske. For det... akkurat nå, det tror jeg ikke jeg hadde klart. Tror jeg vet at jeg ikke hadde klart det akkurat nå. Jeg tenker at den tid, den sorg, unnskyld. Nei, men jeg tenker at det er noe som kommer når det kommer. Det er ikke noe som jeg har lyst på i den nærmeste fremtiden, nei. Skal vi se, skikkelig stor fan. I love you. Hvordan har du det? Jeg har det faktisk overraskende bra. Takk som spør. Det har ikke vært så innmari lett. Dette starten av året, det slo meg litt i trynet. Men nå er jeg på beina igjen. Jeg har det mye bedre. Og gleder meg egentlig bare skikkelig til et nytt år. Sånn egentlig. Så hvordan er det dere har det for tiden? Har dere det bra? Har dere det dårlig? Har det vært tøft? Comment down below or send me a DM. Har du flyttet hjem igjen? Ja, det har jeg. Så det leder vel da egentlig litt til det neste spørsmålet, som er da det mest stilte spørsmålet noen gang har fått, tror jeg. Er det over mellom deg og Lasse? Er ikke du og Lasse sammen lenger? Er du og Lasse fortsatt sammen? Bla, bla, bla. Og jeg tenkte at jeg skulle forklare det litt, sånn kort og gærlig. Ikke noe som jeg kommer til å gå sånn veldig inn på, men jeg tenkte at jeg skulle forklare det bittelitt, fordi at det er liksom ikke så mange som vet, og da er det greit å bare... få det ut. Men ja, det er slutt mellom meg og Lasse. Vi er ikke sammen lenger, men heldigvis så endte vi det godt, om jeg kan si det sånn, at vi ikke var i noen stor krangel, og vi er fortsatt venner og snakker sammen en gang iblant, og ja, det har gått ganske greit. Det var veldig tøft i starten, hvor jeg fortsatt da bodde i leiligheten. Han hadde flyttet ut, og jeg var veldig alene og satt veldig igjen med tanker og følelser, og alle minnene som var bare i den leiligheten da. På godt og vondt, sånn egentlig. Og da har det vært veldig tøft, og hver gang vi da liksom... han har hjulpet meg med et eller annet der, eller et eller annet sånn da. Så bare river det opp alle de sårene igjen. Ja, hva skal jeg si da? Det har bare gjort det enda tyngre å komme gjennom det bruddet. Når jeg bodde i leiligheten, og vi fortsatt hadde den leiligheten, og måtte liksom... det var liksom det siste som på en måte holdt oss sammen da. Og det var liksom sånn hver gang det var et eller annet med den leiligheten, så var det bare som å rive opp alle sårene og bare helle salt i det egentlig. Men nå er vi heldigvis ferdig med leiligheten. Alt er ferdig med, så det var liksom den siste lille delen som nå er borte, og da har det gjort det mye lettere å komme seg over det. Personlig så har jeg det mye bedre nå. Jeg hadde jo ikke det noe spesielt bra sånn egentlig i den leiligheten. Jeg begynte å slite enda mer psykisk, og fikk det egentlig sånn mentalt mye verre når jeg bodde der. Så nå er jeg på et litt mye bedre... nå er hjernen min på et
mye bedre sted, og nå har jeg litt tid til å kunne fokusere på meg selv og helsa mi, og finne tilbake til den jeg egentlig er, da. For jeg føler at når jeg flyttet til den leiligheten, så mistet jeg en veldig god del av hvem Isabel Hamre egentlig er, da. Jeg mistet den lille livsgnisten. Det har ikke noe med kanskje Lasse å gjøre i det hele tatt, men det har noe med kanskje da hvordan leiligheten var, kanskje det gikk for fort, og det er veldig mye ting som spiller inn der, og det er sånn, hodet mitt tenker bare sånn, om ikke det var ment sånn, så var det ikke ment sånn. Hvorfor da bare fortsette å leve i fortiden? Jeg tenker liksom at det er det viktigste å formidle. Ingenting vondt imot han i det hele tatt. Det, ja, jeg tenker at tid leger alle sår, og sånn er det egentlig bare. Men jeg er tilbake, jeg har det mye bedre psykisk, og får mye hjelp til det jeg trenger. Jeg er omgitt av god familie, gode venner, og de har hjulpet meg masse på den lille tøffe veien jeg har gått akkurat nå, da. Men uansett, nå er jeg tilbake. Nå kan jeg liksom farte over alt. Jeg kan gjøre akkurat det jeg vil, og jeg bare, helt ærlig, synes at det er litt deilig å være single, sånn. Det er sånn, det er veldig koselig å ha kjæreste og alt det der. Men når du liksom har blitt vant igjen til å være single, så er det sånn, deilig. Det er deilig å bare ta og nyte litt alene tid og tenke. Så kommer alt annet senere, en gang i livet. Om det er ment sånn. Hvis ikke, så skal jeg få meg 100 hunder og bare leve livet. Men ja, da har du fått svar på det superstore spørsmålet. Så skal vi se. Ikke noe spørsmål, vil jeg bare si ja. Jeg er veldig stolt av deg. Jeg elsker deg, altså. Hjertet mitt. Bor du alene nå? Nei, jeg bor med mamma og pappa. Men planen er jo at jeg skal ta og få meg en fast jobb etter jeg er ferdig med lærlingstida. Ta meg lån, bygge hus, skaffe meg hund, leve livet. Det er planen. I år. Kryss fingrene på meg at jeg kommer til å klare det. Og så skal vi ta og finne på et navn til hunden min sammen. Ok? Hadde vært fett om du ville være med på shooten en gang. Vi har snakket om det. Jeg skal på shoot. Det blir gøy. Når startet du med sminke? Jeg startet vel litt sånn. Jeg har alltid syntes at det har vært veldig gøy å prøve litt sminka til mamma og sånn. Men jeg startet vel med sånn mascara og den lille delen der i sånn 7. 8. kanskje. Tror det i hvert fall. Det første jeg startet med var sånn lipgloss og mascara og sånn. Men så syntes ikke mamma at det var så kult at jeg gikk med sminke i 7. klasse. Så jeg fikk liksom ikke helt lov til det. Så det var vel på bursdag og sånn, og jeg fikk lov. Og så begynte det da sikkert å komme seg litt mer når jeg begynte på ungdomsskolen og sånn da. Hvordan har du det for tiden? P.S. Love you. I love you too. Jeg har det jo som sagt veldig bra, sånn, egentlig. På grunn av alt som har skjedd, så har jeg det relativt veldig, veldig, veldig bra. Hvem skulle trodd? I motbakke går det alltid oppover, ikke sant? Ja. Ditt beste sminketips, det må være egentlig grunnbasen, holdt jeg på å si. Huden sånn generelt, så du har en god grunnbase med huden din da, at den er rensa, at den har nok fuktighet og den delen der, for hvis ikke du har det, da blir ikke sminka bra. Skal vi se, bruker du settingspray? Har du noen anbefalinger i så fall? Jeg bruker settingspray hver gang jeg sminker meg. Det er noe man egentlig må, om du har på deg litt forskjellige ting, sånn. Om jeg har på meg da foundation, og så har jeg pudder over, så har jeg solpudder over, så har jeg highlighter, kanskje litt blush, og så videre. Da blir det veldig mye pudder, og så videre oppå der, så jeg har brukt Glam Glow sin settingspray den siste tida. Jeg har brukt sikkert 3 flasker. Jeg tror dette er min 4. flaske. Og jeg er super fornøyd med den her. Den lukter veldig søtt og sånn, men jeg synes at det lukter godt. Men andre kan kanskje synes at den ikke lukter så godt. Når mistet du dommen? Den mistet jeg i 9. klasse, tror jeg. Nei, jeg hadde kjæreste. Hva skal jeg si da? Jeg følte meg klar for det. Ja. Men jeg tror jeg var sånn 14, mener jeg. Jeg tror det. Man er 14 når man går i 9, ikke sant? Ja. Når fikk du mensen? Jeg fikk vel mensen i 8. klasse, tror jeg. Jeg husker det veldig godt. Herre Jesus Kristus. Jeg mener at det var 8. klasse, for jeg gikk på dansing, og så kom jeg hjem, og da hadde jeg fått mensen, og mamma var på jobb, pappa var på jobb, og jeg har ikke peiling på hva jeg skal gjøre, fordi at jeg skal på dansing om kanskje sånn bittelitt, og jeg har ikke peiling på hvordan bind og tamponger og sånt fungerer, så frøkna her tok jo da truseinnlegg, for jeg visste jo ikke forskjellen, ikke sant? Så, og jeg tørte ikke å si det her til mamma. Jeg tørte ikke å si at jeg hadde fått mensen. Det er dumt. Bare si det. Det er helt vanlig. Så bare si, mamma, jeg har fått mensen, hva skal jeg gjøre nå? Angrer på at jeg ikke gjorde det, fordi at jeg blødde så igjennom på den dansinga, og jeg hadde på meg grå shorts. Sånn tight shorts. Jeg vil ikke si noe mer, for det er dritflaut, og jeg blir sånn,
Isabel. Hvor høy er du? Jeg er 1,64, tenker jeg. Sånn, det kommer vel an på når jeg målte meg og sånn, fordi at jeg fikk høre at man er litt høyere med en gang man står opp. Men om det har gått en hel dag, så blir det liksom litt lavere. Men jeg er sånn rundt 1,64-1,65. Hvordan ser en typisk uke ut for deg? Jeg er som regel på jobb fra 8 til 4 på mandager til fredager. Etter det så er det jo å komme hjem, spise, ligge og slappe av og se på TV. Og ta meg et varmt bad, dusj eller bad i jacuzzi. Og så legge seg og slappe av igjen. Og så sove, basically. Og så i helgene så har det jo vært ganske sånn basically der også. Da har jeg jobbet på meg lørdager fra 10 til 2, og så har jeg kommet hjem, og så har jeg slappet av, og så spist middag, og så den duren der igjen. Men nå har jeg bestemt meg for at nå har jeg lyst til å gjøre litt mer i helgene. Jeg har lyst til å dra ut, jeg har lyst til å bare få levd litt igjen, skjønner jeg. For nå begynner jeg å bli litt lei av å sitte på ræva. Det er derfor jeg står nå, fordi at nå er jeg så dritt lei av å sitte på ræva, ja. Jeg har så vondt i rumpa at jeg orker ikke tanken på å legge meg ned akkurat. Beste motivasjon for skole. Jeg har ikke noen motivasjon for skole. Det er derfor jeg ikke har planer om å studere etter jeg er ferdig med lærlingtida, fordi at jeg er så dritt lei i skole. Men det er ikke den beste motivasjonen å ha. Eller beste innstillingen egentlig å ha. Så jeg tenker vel at om du har veldig dårlig motivasjon til skolen, så må du endre på innstillingen din. Sånn hvordan du ser på skolen. Hva er det som får deg til å ikke like skolen? Er det faget? Er det menneskene? Men liksom om det er en av de tingene, så tenker jeg at da må du bare prøve å gjøre noe med det. Snakke ut om det er noe. Men det er sånn, det er vanskelig om du ikke har motivasjon til matte, for eksempel, da, fordi at det er vanskelig, og du må bare tenke at om ikke du skjønner det nå, så kommer det til deg senere, sånn. Ja, det er noe som, det er noe du bare må liksom lære deg sånn etter hvert, og det er ikke alt som bare går inn, og jeg tenker at om det er krise, så tar jeg det bare senere. Det er sånn, når jeg tok også sleit skikkelig med skole og sånn, så tenkte jeg bare sånn at den delen her, det har jeg ikke bruk for. Da gjør jeg det sånn helt decent ok. Jeg gidder ikke å legge for mye arbeid i det, og så jobber jeg heller mye mer med det som jeg faktisk skal ha bruk for, da. Litt vanskelig å ta og si liksom min beste motivasjon, men jeg tenker det har veldig mye med innstillingen din å gjøre. Hvis du våknet opp en dag og var gutt, hva er det første du ville gjøre? Runke. Det er garantert det første jeg ville gjort. Fordi at det er sånn, jeg vet ikke, jeg hadde bare syntes at det hadde vært skikkelig rart, og jeg bare har veldig lyst på å vite hvordan det føles. Jeg er garantert ikke den eneste personen som har lyst til å ta oss vite hvordan det føles, men ja, sånn er det. Og så tenker jeg også at, selv om det høres veldig rart ut, så hadde jeg også hatt lyst til å ha sex med en jente. Bare for å ta oss og vite hvordan det faktisk føles ut for gutten. Og det å tisse. Tisse stående. Det er noe av det første jeg hadde gjort. Det er i hvert fall det viktigste jeg hadde gjort. Skal vi se. Har du planer om å ta flere tatueringer? Ja. Jeg har planer om å ta hvertfall en, eller det er sånn tre sånne små. Jeg har tenkt å ta stjernetegn til meg og mamma og pappa. Og så skal jeg ta en ting til, men jeg husker, jo. Jeg har planer om å ta en rose, og ja. Jeg har noen tatueringsplaner, men jeg må bare få tid og muligheten til å gjøre det. Skal vi se. Single. Hvor gammel er du? Jeg er 19, jeg blir 20. Så til dere som skriver at jeg ser ut som jeg er 13. Fuck off. Et sminkeprodukt du ikke kan leve uten. Brynsprodukt, holdt jeg på å si. Jeg tenker vel Anastasia sin Dipbrow Pomade. Er den jeg ikke kunne levd uten. Eller en sminke. Eller et eller annet til bryna. Sånn egentlig bare. For jeg føler at bryn, det har alt å si på ansiktet mitt. Så det. Hva får deg til å føle deg bra? Å ta og være positiv til seg selv. Og egentlig bare sånn generelt være positiv til seg selv og kroppen sin. Og hvordan personen egentlig er. Sånn. Det er noe jeg har slitet med veldig lenge. At jeg liksom har slitet med å godta hvem jeg faktisk egentlig er. Så det er liksom noe som jeg har startet med det siste. Og jeg har blitt mye mer glad i meg selv. Så det å være positiv til seg selv, og kanskje det å ta og ha gode venner som gjør deg godt, det får meg til å hvertfall føle meg bra. Jeg tenker at det var alle spørsmålene jeg orker å ta nå. Nå har jeg stått opp og ned i en halvtime, så det er nok for meg akkurat nå, kjenner jeg.
litt sånn overalt inne i hodeskallen. Så jeg tenker at det var i hvert fall min første video for min tilbakekomst til YouTube. Så jeg håper at dere vil ta den godt imot og bare gi den en god klem. Så er ikke dette her siste gang dere ser meg, for å si det sånn. Men uansett, jeg håper at dere likte videoen, så dere får huske å legge en liten tommel opp, abonnere på kanalen, og trykke på den lille bjella som er ved siden av, for da får dere varsel med en gang jeg legger ut en ny video. Og det, mine folkens, jeg har fått så mange gode tips av dere til videoer jeg skal ta og lage fremover. Kommenter også under om dere har noen gode ideer, og jeg gleder meg skikkelig mye. Jeg har begynt å skrive opp masse ideer, og de ideene som dere også har gitt meg, og begynner å ta oss og liksom planlegge litt forskjellige videoer og sånn som jeg skal lage. Og det kommer til å bli dritkult, og jeg har kanskje muligens planer om å lage en serie på kanalen som er litt utenom det vanlige. Og ja, jeg håper at dere kommer til å like den i hvert fall. Jeg digget den, jeg lo så grein når jeg tok og leste alle de ideene innenfor den serien da. Så dere får glede dere. Men uansett, da tenker jeg at jeg sier ha det bra for nå, og så ses vi senere. How the heck do I stop it?